I dag skal vi teste nye produkter fra Teknikkmagasinet med en ny katalog med over 1000 nye produkter i. Og i dag skal vi teste et nytt produkt som vi har gledet oss til å teste. Det nemlig sukkerspinnmaskinen. La oss se på den. La oss få den ut av boksen og se hva vi har. Det ser ut som at den kommer i deler, så at du må bygge den. Men det er vel ikke så alt for mye å bygge. Her er buksveisningen. Her har vi den bolla. Her har du hoveddelen. Og her har vi den du skal legge sukker opp i. Her har vi varmeelementet som skal varme sukkerspinnet, og så smelte sukkeret og rotere fordeleren. Og den her har en motor på 500 watt, så den skal snurre ganske fort. Her har vi bollen som spinnene går oppi, og du tar pinnen din. Den går rett på den her, og så skal du skru den rundt sånn. Sånn, nå er den på. Legg merke til at det er sugekopper under som holder den ekstra stødig når den står stille, og sukker kan føre til forferdelige brandskader, så da er det bra at den står stille. Her har vi siste delen. Den skal bare tres rett på sånn. Og dette er fordeleren som slenger trådene rundt, og du putter sukkeret nedi der. Da er maskinen satt sammen og klar til bruk, men først må vi lage sånne her papirpinner. De er enkelt laget av og sette sammen litt matpapir og en teipbit. Og disse her er de du bruker til å ta sukkerspinnet på og rundt. For å lage sukkerspinn så trenger du selvfølgelig sukker. Men hvis du vil gjøre det litt mer fancy, så kan du lage farget sukker. Og det gjør du enkelt med å putte sukker i en bolle, og så konditorfarge og røre det rundt. Så har du partysukker. Oppi boksen fant jeg en sånn her måleskje, og den skal du bruke til å putte sukkeret oppi den her, og du trenger bare en av den. Da har vi en skje, og da skal man egentlig bare sette den på og vente 2 minutter til den er ferdig. Nå har vi skrudd den på, og da surrer den her rundt. Og nå ser jeg at den begynner å bli skikkelig varm under. Det er sånne varmestenger under. Og de varmer opp sukkeret sånn det blir smelta, og så blir det tråder som blir slengt rundt. Nå kommer det tråder etter et par minutter. Å, det funker! Det funker! Wow. Kult! Det er gøy. Det her funket kjempebra over all forventning. Det smaker helt lik sånn som på Tivoli, og det funker kjempebra å lage store og ordentlige ruller. Her får du en sukkerspinnmaskin for 249 kroner. Den har vært hver eneste krone, men av det her får du en sukkerspinn som smaker helt likt sånn som på Tivoli. Den her er kjempefin, men det du må huske på er at det blir litt gris, så ikke gjør det foran monitoren din. Ja, jeg må vaske den etterpå. Alt i alt så gir jeg den her 9 av 10. Nam nam. Det var det vi hadde her for i dag på Cornertech, men følg med neste uke, da skal vi teste nye produkter fra Teknikkmagasinet. Men ikke glem å legge inn en like, og kommenter, og subscribe. Og denne uka her nådde vi 300 subscribers. Tusen takk til alle techere. Stay awesome, det blir bra. Se.